blev det en ett nytt jam. Det var en sen juli natt. Långt in i skogen var det en hule. Inne i hul var det en ulv som het Rita. Hun hadde født tre små nyfødte ulvevalper. Utenfor hul, på en klippe, stod en annen ulv. Det var faren til valpene, Devon. Devon var kongen av skogen, men han hadde nødt til å dra fordi han ble utfordret av en tiger som heter Stripe. Stripe truet med å ta over skogen. Devon måtte reise langt fordi Stripe bor langt bort i en jungel i India. Men først måtte han fortelle det til Rita. Du må passe på skogen. Hvorfor? Fordi jeg må dra til India og slåss mot Stripe. Jeg reiser om en uke. Nå som valpene er født og galt. Dessverre, jeg blir nok lenge vekke. Men nå må vi finne navn til valpene. Den hvite kan hete Jasmin, og den største kan hete John. Og den siste skal hete Rex. En uke senere. Nå er tiden kommet. Ha det. Ha det, og pass godt på valpen. Pappa! Uker senere. Hva slags vær finnes det? Det finnes sol som er varmt, regn der det faller vanndråper fra himmelen, og så snø som er hvitt, spriker som faller fra himmelen og er kaldt. Men nå må jeg dra og skaffe mat.